Alright, så hei folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norevin, og i dag så tilbake med en helt ny video, og i dag så tilbake med Black Ops 3. Dere tok veldig godt imot når jeg spilte Advanced Warfare, så derfor har jeg veldig lyst til å prøve Black Ops 3 til dere. Jeg startet opp med å bruke KN44 som primary våpen, og secondary som MR6. Jeg er level 21, så jeg får snart et nytt våpen som heter Manowar, som jeg liker veldig godt. Som jeg har hørt veldig mange rykter på skal være det beste våpenet i spillet. Ok, skal vi se nå. Jeg er ikke sikker på om jeg har spilt map her før heller. Det spillet her er veldig nytt for meg. Jeg har ikke spilt spillet så veldig masse. Så jeg er egentlig litt spent. Skal vi se nå. Jeg fikk ikke kille der. Skal vi se om jeg klarer å drepe med en granat. Det er jeg ikke sikker på. Men ok, nå er det i alle fall en person her i denne plassen. Skal vi se nå. Han skjøter i alle fall på meg. Men kan godt han bare støkke av. Ok, skal vi se. Står det en fyr her i alle fall. Han fikk vi akkurat lov til å ta. Sweet, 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 sweet. En person her også. Ikke drap meg, ikke drap meg, ikke drap meg. Skjønner ikke han til denne personen her. Ok, det gjorde det, men det var ikke en fiende. Kom 11-7 og i våpen her også. Det er supert. Jeg synes våpenet her er faktisk ekstremt bra. Det må jeg virkelig si. Skal vi se her nå. Oi, nå vil jeg ikke dø. Jeg vil ikke dø. Shit, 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 shit. Shit, kommer garantert her nå. Kom igjen, kru den. Ok, sweet. Da har vi i alle fall muligheten til å stikke vekk. Da finner den. Oi, oi. Nei, kom klart å ta meg der. Kom klart å ta meg der. Åh, han brukte MVP og... Ok, han gjorde ikke det. Ok. MVP, det er som en våpne som han brukte. Det er et veldig bra våpne som, i close range. Det er et super våpne i close range. Det er helt sinnssykt hvor bra det er også. Det er helt sinnssykt hvor bra det er. Ok, skal vi se her nå. Så, det er veldig mye nytt i Black Ops 3 som jeg ikke har prøvd før. Og det er... Altså, den her med... Hoppinga her, den var jo i noen store før da. Oi, shit, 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 shit. Så den er jo egentlig ganske awesome. Nå ble jeg rød for en eller annen grunn. Jeg har ingen anelse hvorfor jeg ble rød. Men ok. Kanskje det er en perk eller sånn, jeg vet ikke. Her var jo Advanced Warfare også. Men det som er nytt, det er sånn sliding og hopp på vegger, sånn som her. Og det synes jeg er dritstillig med spillet. Det digger jeg med spillet. Skal vi se om jeg får testet ut skikkelig mye. Jeg skal prøve å teste ut, vet du. Å, herregud, er man her min da. Åh, det var bare flaks at vi klarte å ta den her nå, ass. Det var bare flaks. Er jeg med flaksen min, så ble jeg skutt tilbake fra nå. Vent da, fem nå, vent da. Nei, det flasher meg selv. Skjønner den her nå, skjønner den her nå. Oi, shit, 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 shit. Tok med gravel spikes. Herlig, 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 herlig. Det var godt spilt av meg, skal du se. Og så ble du tatt der, selvfølgelig. Ble du tatt den der. Det var, tror jeg var han der som vi tok to eller tre ganger eller sånn. Åh, ok. Vart litt sånn hyped opp her nå. Får vi en care package. Det er supert. Får vi også en UAV. Så vi kan calle inn den. Det er supert. Skal vi se. Hva er det her for noe? What's that? Ok, nå skjønner jeg veldig fort her og sånn. Nå skjønner jeg veldig fort. Hellstorm. Hva er Hellstorm for noe? Ja, vet du. Jeg hater altså. En ting som jeg hater når jeg spiller her, det er når jeg hopper opp. Det er sånn der. Jeg hater når jeg gjør den der. Det er så vanskelig å ta dem når jeg gjør sånn her. Ok, vi skal se. Hva er Hellstorm for noe? Shift speed boost, slow down, cluster bomb. Ok. Ah, ok. Sweet. Sweet. En ting altså digger veldig mye med Black Ops 3, det er at de har sånne hint på siden, hva som er hva og sånn. Det synes jeg er veldig bra og veldig... Synes jeg er kjempebra faktisk. At de informerer om. Det synes jeg er veldig bra. Skal vi se nå. Oi. Nei, jeg har klart å ta den faktisk. Herlig. Jeg føler virkelig ikke at aimen min er helt på plass i dag, altså. Jeg føler at jeg egentlig fortsatt litt sånn... Fortsatt litt søvnig. Oi, fikk jeg assist, og så var det ut... Nei! Så har de tatt bak... Åh, selvfølgelig. Hva er det med sniper som sto inne i huset, selvfølgelig? Åh, det var trist. Det var synd, altså. Ok, skal vi se om vi får ta den her, da. Skal vi se, han har sikkert satt ut noen mines eller noe sånt, han sikkert blir sånn campe. Oi, ta igjen, ta igjen, ta igjen, ta igjen. Åh, hva sekken fikk i togene der? Jeg fikk panikk som bare der. Skal vi se her nå. Kjemmer selvfølgelig bak meg. Det var ikke noe nytt, altså, at den ikke kom bak meg. Men jeg fikk også ekstremt mange hitmarks på nå. Det var helt sinnssykt. Nå, hvorfor kan du ikke ta den? Åh, det var trist å ta. Oi, shit. Åh, damn. Nei, er du seriøst? Hvor sto han i kampen? Selvfølgelig sto han i kampen, selvfølgelig. Åh, det... Seriøst. Åh, en ting som jeg merker skikkelig godt med spillet her, det er at det er mye mer campere enn her på andre Black Ops-spillene. Jeg har spilt, eller
faktisk så kjøpte jeg meg 2, 3. Jeg kjøpte Black Ops 1 her om dagen nå, og når jeg spilte det multiplayer, vet du, det var så lite gameplay der. Det var egentlig, altså, jeg bare kjent memoriesen kom tilbake, altså minnene når jeg spilte Black Ops 1 på PS3 og sånn der. Jeg bare kjent dem kom tilbake, bare strømma tilbake, og det var mye mer artigere, for det var alle sammen rusha og dritmange flinka selvfølgelig. Men det var, oi sånn, men det var så mye artigere å spille, altså, så spille sånn her da, Black Ops 3 og sånn her. For det er så mange nye som står bare med en sniper, sånn som fasteparten her har gjort, og står og camper. Så det er sånn liten sånn irritasjon over. Ah, selvfølgelig så har jeg MVP, ah, hvorfor må jeg akkurat møte på han der? Det, altså, jeg har fem andre som heller kan møte på en han der, hvorfor i svarteste må jeg møte på han der nå? Ah, ja, uflaksen treffer meg veldig hardt i dag, altså. Den gjør det. Skal vi se her nå? Skal vi se her nå? Oi, noscope nesten jo. Shit. Spring. Get out of here. Jeg vil ikke være her lenger. Oi. Kom igjen, ta han, og vi tok en, og vi fikk faktisk final kill også. Med en score på 17-8, det gikk så veldig bra, vi fikk nesten 10 kills i profit, skal du se, 10, vi fikk, hvor mange? 8 kills. Så det er jo kjempebra. Ja, det var ikke så veldig bra, det var ikke så veldig bra kill heller, men det funker, herregud, det funker. Ah, ok. Så det er bra, vi kommer her fra andre plass da på scoreboarden her, så det er jo supert med 2,3 i ratio. Så det er supert, så masse tusen hjertetak for å stoppe igjen her, du får klikke en tommel opp, du får kommentere, du får abonner, så får du ha en riktig god dag videre. Ha det bra.